President, jeg må si meg enig med representanten Haugli på ett punkt og uenig på et annet. Jeg er enig i det han fremholder, at kritikken som har vært fremme mot at det er en relativt høy omgjøringsprosent i personvernnemnda, ikke er tegn på at Datatilsynet tar feil av rettstilstanden, eller at personvernnemnda lever i en annen verden. Dette er et utslag av at man har en reell totrinnsprosess. Det som kunne bekymret oss mer var hvis det var et meget stort antall klagesaker som så endte i personvernnemnda, men det forholder seg også sånn at de aller fleste slår seg til ro og aksepterer de løsningene som de har fått anvist fra Datatilsynet. Når det så gjelder angrepet på representant Skei Grande, som sikkert også kan følge opp selv, så må jeg si at, og det her er jeg uenig med representanten Haugli, jeg har litt av den samme følelsen som representanten Skei Grande når man lytter til statsråden, fordi jeg har lært meg til å lytte slik at man begynner med fanfare, nemlig at personvern er viktig. Og så får den overtyren går da rett over til at man så gjør oppmerksom på at dette er et hensyn som avveies mot andre hensyn. Og jeg har lært meg å lytte slik, at hver gang det henvises til en avveiningssituasjon, så er det til gode å se at statsråden virkelig sa at ja, her måtte vi faktisk gi slipp på litt effektivitet, fordi vi anser personvern for å ha forkjørsrett. Jeg håper jeg lever lenge nok til å ta feil i dette, og man kan jo også justere kursen, og kanskje senere statsrådet vil justere nettopp denne kursen, men jeg tror ikke vi skal late som om statsrådens departement er den store pådriver i personvernspørsmål. Det er det altså Datatilsynet som er, og det er derfor vi har dem. Jeg tror også vi kan trøste oss litt med at fra vår viktigste, eller en av de viktigste kildene til norsk rett for tiden, nemlig EU-kommisjonen, så blåser det også nye vinder. De har altså 25. januar i år fremlagt et nytt rettsgrunnlag i forbindelse med evalueringen av direktivet fra 95, som nettopp legger vekt på en styrket borgerinnflytelse, styrket rettstrygghet når det gjelder personvern, og hvor et av de mer konkrete forslagene er at alle Europas datatilsyn, altså den artikkel 29-gruppen, som det også kalles, og hvor vårt eget datatilsyn møter som observatør, at disse datatilsynene skal styrkes. Så det er klart at hvis dette går igjennom parlamentet, Europaparlamentet, så vil også vårt eget datatilsyn bli styrket som følge av rettsutviklingen i EU, og det setter vi pris på, vi som er tilhengere av EU.